Okay, so I will be speaking in Norwegian for this video, but I just figured I should probably give you guys a heads up. In order for you to see the subtitles, you actually have to activate them, so just make sure to do that, otherwise you probably won't understand much. Så, jeg la ut en post om at jeg hadde lyst til å gjøre en video på norsk, og jeg tenkte det kunne være greit å ha en Q&A med det. Så jeg spurte om jeg kunne få en del spørsmål, og jeg tenkte at ja, jeg kan gå gjennom det og gjøre det på norsk. Så vi starter rett på med et spørsmål fra Fernanda Senele, som spør «Hva din største drøm?» Min største drøm, for øyeblikket i hvert fall, å kunne leve av å vise bort hvordan man lærer seg språk. Enære Rosa Alina spurte «Hva den største religionen her?» og spurte et spørsmål til. Om vi dreper valer, og om det dyrt å bo her. Så de fleste her ikke spesielt religiøse, men de som har en religion, der det flest kristne, men det ganske variert. Det blir drept noen valer lenger nord i Norge, så vidt jeg vet. Og ja, det dyrt å bo her, men vi tjener som regel godt nok til å i hvert fall betale husleie og betale for mat. Diego Gandre spurte, hva den mest åpenbare forskjellen mellom brasilianske og norske personer? Så jeg synes at vel den mest åpenbare forskjellen som jeg har lagt merke til i hvert fall, at norske personer ser ikke på språket sitt som nyttig utenfor i større sammenhenger, så de anser det som viktig å lese engelsk. Og derfor finnes det heller derfor finnes det ikke så mye ting på sosiale medier faktisk på norsk. Det meste oversatt til engelsk, selv det som vi får. Mathias Dragas de Anneide spurte, hva burde en person gjøre på sin første tur til Norge? Grunnen til at jeg ser bort der fordi at jeg har spørsmålet skrevet opp der, slik at jeg husker det. Jeg vil anbefalt å dra så mange forskjellige steder som mulig, spesielt så mange forskjellige steder hvor det en del natur som mulig, og gjerne også ta en tur ut med båt, spesielt på Sørlandet. Det koser jeg meg veldig. Men naturen generelt i Norge veldig variert, så om det er så mye som mulig av det. Imi spurte, hva ville du forandret med ditt land? Og hva den beste norske filmen? Hva de viktigste bøkene i norsk litteratur? Språkundervisningen vi bruker, det jeg ville forandret. Vi bruker 11 år på å lære seg engelsk, mens det egentlig kunne gått mye fortere. Og flesteparten aner ikke hvordan de kan lære seg et språk på egne. Den beste filmen, synes jeg, Flåklypa, men den versjonen fra 1975. De mest kjente bøkene, nok bøker av Ibsen eller noe lignende, men jeg liker ikke de bøkene. Mine favorittbøker på norsk bøker som heter Tegnets forsvarere. Jeg synes de veldig gode. Barbara spurte, liker nordmenn å danse? Dessverre så liker de fleste nordmenn ikke å danse, men jeg selv har kjempelyst til å lære meg å danse. Rafael Leve Ipe spurte, det obligatorisk å lære seg engelsk på skolen? Ja, det obligatorisk å lære seg engelsk i 10 år. De fleste tar det i 11 år, fordi at de går på videregående i tillegg og har engelsk der, men ja, det obligatorisk i 10 år. Christian Luka spurte, hva liker du mest med Brasil? Jeg har jo aldri vært i Brasil, men jeg liker best hvordan det så enkelt å starte en samtale med mennesker fra Brasil. Og så Louis spurte, hva favorittordet ditt på portugisisk og på norsk? Tolo, mitt favorittord på portugisisk, for jeg synes det høres morsomt ut. Jeg vet hva det betyr. Jeg vet at det ikke så fint å kalle noen, men jeg synes det morsomt. Og så liker jeg ordet luring på norsk. Det har bare blitt et ord jeg er glad i å bruke, og spesielt for ungene på jobb. For eksempel når de finner på noe lurt, så kan jeg si det. Så kan jeg kalle det for det. Jessica spurte hvorfor jeg begynte å lære meg portugisisk. Hovedgrunnen til at jeg begynte å lære meg et språk var fordi at jeg ville se hvor flink jeg kunne bli hvis jeg prøvde å lære meg det selv. Ta noen kurs eller gå gjennom noe formell undervisning. Og jeg startet med portugisisk, fordi at jeg synes at Brasil var et interessant land. Jessica Silveira Silva, hva forskjellen mellom Norge, mellom forhold i Norge og forhold i Brasil? Her visste ikke jeg helt hva jeg skulle svare, så jeg spurte kjæresten min, som fra Brasil, om hva hennes inntrykk var, og hun sa det at norske personer som regel mer generte, tar forholdene mer rolig. Spesielt gutter tar det veldig mye mer rolig. Jeg enig i at gutter tar det så veldig rolig her i Norge, men jeg kan ingenting om brasilianske gutter, så jeg kan ikke egentlig si noe på det. Takkligvis så har hun Vitorino spurte, synes du det var vanskelig å lære portugisisk, og hvor lang tid tok det å lære seg? Jeg synes ikke det var noe vanskeligere enn å lære seg fransk, eller
et annet språk. Jeg holder jo fortsatt på med å lære meg det, men jeg har holdt på i 3 år, cirka. Igor, Mathias, spurte hva den mest kjente sporten i Norge. Så, selv om Norge ikke noe flinke i det, så nok fortsatt den mest kjente sporten i Norge, fotball, fordi at fotball nok den mest kjente sporten generelt. Men det mange her som glad i håndball, og mange forskjellige vintersporter. Det gjør Norge det spesielt. Helt om Barbosa spurte, hva synes du kulest, mest morsomt med ditt språk? Egentlig ikke på noe spesielt, annet enn at jeg synes det veldig morsomt å se på hvor simpelt det ser ut med grammatikk. Hvis du ser på skjemaer når det gjelder hvordan man skal bøye verb og slik, hvor enkelt og simpelt det ser ut på norsk sammenlignet med på engelsk, og i hvert fall på portugisisk eller andre latinsk. Og ser norsk grammatikk veldig enkelt ut. Det synes jeg ser litt rar sans for humor, men jeg jo interessert i å lære meg språk, så det gir litt mening. Vel, det var spørsmålene. Hvis du har flere spørsmål, kan du sende det som DM, og så kan jeg se om det etter hvert blir en del 2 med Q&A, eller kanskje det kommer flere videoer på norsk. Som alltid, lykke til med studiene dine. Neck out.